Velkommen tilbake til Andreas Kravik, statssekretær for Espen Barth Eide i Utenriksdepartementet. Hvordan står det til med deg i dag, Andreas? Det står bra til. Takk for å få lov til å være med på podcasten din, Erik. Veldig hyggelig. Jeg tenkte vi skulle snakke om i dag situasjonen med Iran og USA, Israel og Midtøsten og hele greia som skjer der nede. Det er jo veldig mye som skjer, så jeg kan tenke meg at du har travle dager, så jeg setter pris på at du har mulighet til å komme hit og prate om det, men la oss bare hoppe rett inn i det. Hvorfor støtter ikke egentlig Norge USA og Israels krig mot det iranske regimet? Nei, altså det er flere grunner til at ikke vi støtter den krigen. Det første er at vi mener prinsipielt at den type spørsmål som det har vært snakk om her, ikke minst at Iran ikke må få atomvåpen, noe vi er helt enig i. Det er et spørsmål som man bør løse og kunne løst ved hjelp av diplomatiske virkemidler. Det var en forhandlingsprosess på gang. Den var ikke enkel på noen som helst måte, men den gikk sin gang, og vi hadde egentlig stor tro på at man kunne lykkes i det sporet. Vi hadde jo tett kontakt med begge parter, ikke minst amerikanerne, men også Oman, som på mange måter fungerte som forhandlingsleder eller tredjepart i de diskusjonene. Så det var jo vårt prinsipielle ståsted, og så har vi også uttrykt bekymring for det vi anser som et folkerettsstridig angrep, altså et angrep fra USA og Israel på Iran, uten at det er i tråd med FN-paktens regler for bruk av makt, og det er noe som vi er bekymret for, ikke bare i den konteksten, men med tanke på hvordan andre land tar seg til rette, ikke minst av Russland på ukrainsk territorium. Så det var jo blant hovedgrunnene. Og så er det viktig for meg å legge til at vi har jo ingen som helst illusjoner om det iranske regimet. Det er et ekstremt brutalt regime som har drept og undertrykt sin egen sivilbefolkning over lang tid, og på en ekstrem måte. Så det er ingen i regjeringen som har noen illusjoner om, men vi mener at det er veldig farlig å forsøke å løse den type utfordringer basert på militære virkemidler. Og det ser vi jo nå. Det virker veldig vanskelig for USA og Israel å løse dette basert på det man har gjort, som er en militær kampanje mot Iran. Og nå er man forhåpentligvis tilbake ved forhandlingsbordet, og så må vi håpe at man finner en løsning. Ja, for det er som du sier, 28. februar så sa jo Barth Eide at dette ikke er i tråd med folkeretten, og så ble han spurt om Israel, eller fortalt at Israel på sin side har uttalt at dette var et forkjøpsangrep, og så sier Barth Eide at ja, men det fyller ikke kravene for det, da må det være et umiddelbart forestående angrep, sier jo da Barth Eide da. Men spørsmålet mitt blir jo da, altså skal Israel da vente til en eventuell atomrakett er på vei mot landet før de kan gjøre noe? Nei, og det er ingenting i folkeretten som krever at man må sitte stille og vente til atombomben er i lufta, eller er rett rundt hjørnet før man kan iverksette selvforsvarstiltak. Så det er for så vidt et godt spørsmål, Henrik, og det er ulike diskusjoner og ulike syn blant stater også, basert på hvor lenge og opp til et eventuelt angrep er det man må vente før man eventuelt kan iverksette selvforsvarstiltak. Det som er helt sikkert er at Iran var ganske langt unna en atombombe, så det var ingen ting som tilsa at Israel eller USA eller andre var i en umiddelbar fare for å bli angrepet av Iran, og det er jo det som er kravet etter folkeretten, at hvis man skal respondere på noe som ennå ikke har materialisert seg, så må det i alle fall være umiddelbart forestående, og det er ikke så veldig vanskelig å forstå hvorfor det er sånn i folkeretten, fordi hvis stater kunne påberope seg ting som ligger langt unna som grunnlag for å iverksette egne militære aksjoner, så ville jo ting veldig fort komme ut av kontroll. Derfor er det strenge krav i folkeretten til at man skal kunne påberope seg ting som ennå ikke har materialisert seg som bakgrunn for å iverksette egne angrep. Så det er Men bakgrunnen betyr, for det synet. men betyr det da at Norge har en bedre vurderingsevne enn USA og Israels etterretning? Altså, jeg tror ikke USA eller Israel har sagt på etterretningssiden at dette var umiddelbart forestående fra Iran, et atomangrep på noen av de landene. Altså, israelsk etterretning har vært ganske tydelig på at Iran var et stykke unna å utvikle atombombe, og det samme har amerikansk etterretning. Så det er ingen av de etterretningstjenestene i de to landene som er veldig avanserte, jeg er helt enig i det, som har sagt noe som helst som kan indikere at Iran var så nære som enkelte har sagt da, i å utvikle en atombombe. Tvert imot, egentlig. Ja, den amerikanske etterretning har jo sagt at basert på det som skjedde
for flere måneder siden, hvor de samme landene angrep Iran, så ble Iran satt veldig tilbake med tanke på sine kapasiteter til å utvikle bomber, også atomvåpen. Så at man skulle være i en sånn situasjon at man kunne utvikle og angripe Israel fra Irans side, det ser jeg egentlig ikke at det er noe grunnlag for. Men nå er det jo sånn at det har kommet frem at de har uran som er anriket til 60%, og vi har jo hørt fra flere eksperter etter hvert i offentligheten at det finnes ikke noe sivilt bruk for 60% anriket uran, og at vi har også fått høre fra flere eksperter etter hvert at det går mye fortere å anrike uran fra 60% og opp til weapons grade, som det heter 90%, enn det gjør fra for eksempel opp til 1% eller 10% og 20% og så videre. Sånn at det er snakk om mindre tid da, som skal til for å få dette her til å bli klart for operative atomvåpen. Deler ikke du også USA og Israels bekymring for en slik situasjon? Jo, helt klart, og det har vært en av grunnene, kanskje hovedgrunnen til at vi har vært veldig tydelige på i alle sammenhenger, også i vår kommunikasjon direkte med iranerne, om at det er helt uakseptabelt for Iran å utvikle den type høyanriket uran. Og det er uakseptabelt ikke bare for Norge og for USA og Israel, men for verdenssamfunnet som sådan, at Iran skal utvikle atomvåpen. Så der har vi vært helt klare. Men Iran har også vært villige til, det har de sagt offentlig, og det har de sagt direkte til begge parter som har angrepet dem, at de er villige til å sende ut dette høyanrikede materialet dersom man får til en avtale. Så dette var en prosess som pågikk, hvor man var ganske nære å komme til en løsning. Og så valgte USA og Israel da, å gå til et militært angrep. Om noe så tror jeg at risikoen er større for at Iran nå vil tenke at er det noe vi må gjøre nå for å unngå fremtidige angrep, så er det nettopp å utvikle atomvåpen. Så jeg tror at hvis man fortsetter på den måten her, så er det ingen tvil om at Iran fort kan konkludere med at den type avskrekking som vi har basert oss på hittil, nemlig vanlige konvensjonelle våpen, det virker ikke, for Israel og USA er såpass overlegne Iran. Så det eneste de kan gjøre eventuelt da, det vil være å produsere en atombombe. Du ser jo på Nord-Korea for eksempel, de har en atombombe, minst like repressivt styre som det iranske, og de blir jo ikke angrepet, nettopp fordi de har denne atombomben. Så jeg tror ikke man skal underslå betydningen av den type militære kampanjer som Iran har vært gjenstand for nå fra Israel og USA over lang tid, og hva det kan føre til med tanke på kalkyler. Og nå har det sannsynligvis fått et regime i Iran som er enda mer militant, enda mer ideologisk innrettet og enda mer skråsikre på at er det noe vi trenger, så er det mer militære virkemidler for å holde stand mot Israel og USA, som er voldsomt overlegne Iran i det militære. Så jeg tror at dette har vært en feilslutning fra USA, fra Israel. Jeg tror vi nå må jo sette alt inn på og virkelig håpe at man kommer til en løsning over forhandlingsbordet. Forhåpentligvis allerede i morgen eller i dag, når partene da sannsynligvis kommer til å møtes. I mars i år så kom jo Israel ved Chargé d'Affaires Eitan Halon her i Norge, ved ambassaden her i Norge, med krass kritikk av Norge, hvor han sa at hvilken side av historien vil Norge stå på? Vil dere stå ved det iranske folket som kjemper for frihet, eller fordømme dem som tar grep for å sikre iranerne muligheten, spurte han i offentligheten da via NRK. Hva svarer du til den kritikken? Ja, vi er fullt og helt solidariske med det iranske folk. Det er ingenting vi heller ser enn at det iranske folk får sine rettigheter, menneskerettigheter, rettsstatsprinsipper oppfylt. Så det er vi fullt og helt enige med både Chargén om og andre som har tatt til orde for akkurat det. Men den type tiltak som Israel og USA her har iverksatt, det kommer ikke til å føre til et sånt resultat. Det er veldig få, om noen eksempler historisk på at du får et regimeskifte basert på militære virkemidler fra lufta. Så jeg tror at om noe så vil dette føre til at regimet i Iran blir enda mer innbitt, enda mer militant og autoritært. Og det er den iranske sivilbefolkningen sannsynligvis som vil lide mest av. Så dette det er ingen tvil om at vi, som jeg var inne på i starten av intervjuet, det er ingenting som vi heller vil se enn at Iran blir et annet Iran, i den forstand at du får et annet regime, et regime som respekterer sin egen sivilbefolkningsrettigheter.
Men at man skal kunne bombe seg til et sånt utfall, det det få eksempler på, om noen, i moderne historie. Men er det ikke slik at også krig, altså det er jo et siste virkemiddel for stater å gjøre, men det er også et virkemiddel i de tilfellene hvor diplomati og samtaler ikke fører frem, og for eksempel du har et regime som slakter ned sin egen befolkning som bare ønsker å demonstrere, hvor de dreper da opp til 40 000 på 48 timer, og de Ja. anriker uran til bruk som ikke har noe sivilt formål, og de utgjør en trussel særlig for regionen, men også etter hvert har de jo vist at de har interballistiske missiler som når 4000 kilometer. Er det ikke slik at iblant så væpnet angrep og krig også et virkemiddel? Jo, helt klart, og da må den type militære virkemidler og våpenbruk gjøres innenfor rammene av folkeretten. Det hele poenget, for hvis ikke så kan andre stater anvende akkurat den samme logikken for å iverksette angrep på andre stater igjen. Så vi må være presise og helt og prinsipielle når man skal ta den type beslutninger. Og her har jo det også vært veldig mange ulike formål som har vært erklært. På den ene siden så har man snakket om regimeskifte i Iran som en av grunnene til at man skulle gå til angrep. Det jo kanskje det du viser til nå. Da jo det helt opplagt at man ikke har lykkes, for om noe så har jo dette blitt et enda mer, som sagt, militant og repressivt regime. Hvis det var snakk om å prøve å få ut det høyanrikede uranet, så hadde Iran tilbudt seg å sende dette ut før angrepene tiltok. Nå de langt mer skeptiske til å sende det ut. Hvis man ønsket at Iran ikke skulle anrike den type høyanriket materie, så hadde man en avtale som Obama hadde forhandlet frem, hvor nettopp Iran ikke gjorde det. Så dette har ikke vært en strategisk suksess. Jeg kan egentlig ikke se hva man har oppnådd, og noe så har man forsterket iransk regime og satt Iran i en posisjon hvor de nå kan stenge dette Hormuzstredet på en måte som rammer hele verdensøkonomien, og som gjør at jeg tror Iran selv i hvert fall ser på disse siste ukene som opplagt sånn at de har blitt svekket militært, men at de har styrket seg strategisk i regionen overfor USA og Israel. Hva tenker Norge om det trekket som Trump gjorde som svar på at Iran valgte å stenge Hormuzstredet, nemlig at Trump da sa at ja, men hvis dere ikke lar våre skip seile her, så får heller ikke deres skip lov til å seile, eller iransk olje får lov til å bli solgt. Hva tenker du om det Ja, trekket? jeg ser at enkelte sier at det var et klokt trekk. Jeg tror utfordringen til Trump hele tiden at vestlige demokratier, og spesielt her kanskje, i og med at man har ikke gitt en særlig rasjonale inn mot amerikanske publikummet for hvorfor man har gått til angrep, har ikke noe særlig evne til å absorbere den type smerte som man må orke å stå i for å kunne vinne en sånn krig overfor Iran. Det en ting det iranske regimet kan, så det nettopp å tyne sin egen befolkning for å kunne vinne overfor amerikanerne og andre. Det det som kanskje hovedforskjellen på Iran og USA når det gjelder dette strategiske her. Ikke sant? At USA voldsomt overlegne Iran. Og USA har ikke mistet spesielt mange mennesker i denne krigføringen, la oss si 13-14-15 mennesker. Men det enormt tragisk naturligvis fordi det angår deres familier, men det noe som preger hele det amerikanske samfunnet, mens det iranske samfunnet de kan ta store tap og lar seg egentlig ikke applisere av det. Og det samme vil være tilfellet i en sånn konflikt som viser til her. Hvis det skulle være sånn da at på den ene siden så sier Iran at ja, vi stenger, og det rammer verdensøkonomien, så sier USA ja, da stenger vi dere inne, så kommer ikke dere ut heller. Så vil på mange måter begge partene ha utfordringer med det, men veldig ofte så vil et land som det iranske, eller regimet som det iranske, orke å stå i en sånn situasjon mye lenger. Nettopp fordi de brutale, nettopp fordi de ikke tar hensyn til egen befolkning, fordi de ikke altså de ikke et demokratisk system. Og så det jo også veldig mange som støtter opp på dette regimet, som ideologisk overbevist om at dette riktig, at de har på mange måter Gud på sin side. Og så står de i dette her over lang tid. Og det det som gjør at veldig ofte i en sånn konflikt som dette, så vil et demokrati som det amerikanske ende opp med å bøye, fordi at befolkningen ikke villige til å gjøre det som kanskje nødvendig for å kunne da vinne en sånn utmattelseskrig, hadde jeg nær sagt, da, med Iran.
Vi er jo som nevnt i en våpenhvile nå som antagelig utløper da i morgen, hvis alt går etter det som var sagt, det var vel en 2 ukers periode. I går så hadde jeg en som heter Afshin Bagherpour fra Maximum Support for Iran, som er en norsk organisasjon, han er styreleder der, og han fortalte at Iran er en nasjon som trygler om å bli bombet, sitat fra han, for at sivilbefolkningen i Iran ønsker ikke dette regimet her, og de ønsker at USA skal fortsette med krigen mot dette regimet og IRGC. Og det er mange som sa han er skuffet over våpenhvilen og heller ønsker at dette skal fortsette. Hva er dine tanker om dette? Nei, jeg tror det er riktig, ja, at i hvert fall et segment i den iranske befolkningen er så lei av dette regimet og hva det representerer, at man nesten heller ønsker en konflikt med USA som kan velte regimet. Så igjen, vi har ikke noen utfordring med å forstå at hvis man er på innsiden av Iran, at man kan ønske seg en konflikt som gjør at regimet kan velte, men utfordringen er at regimet ikke velter. Utfordringen er at regimet heller befester seg. Og dermed selv fra et sånt perspektiv så fungerer ikke dette her. Men vi som Norge, vi kan jo ikke ha et snevert perspektiv på den måten. Vi må jo passe på at vi er opptatt av en prinsipiell tilnærming til bruk av makt mellom stater. Det er jo hele, i hvert fall mye av grunnlaget for hvordan vi tenker om utenrikspolitikk i regjeringen. Altså hvis man tenker seg at USA og Israel skal kunne ta seg til rette på en måte som ikke er i tråd med FN-pakten overfor Iran, så er det vanskelig for oss å kritisere Russland når de tar seg til rette overfor Ukraina, eller la oss si Kina ønsket å gå inn og sa at ja, vet du hva, det er et land i vår region som vi synes ikke behandler sin befolkning på en skikkelig måte, eller det er andre grunner som gjør at vi må bruke makt. Da har ikke vi egentlig noe normativt bein å stå på hvis vi ønsker å kritisere det, hvis vi ikke er tydelige den andre veien. Så det er derfor vi har vært eller det er en av grunnene, i tillegg til veldig mange andre grunner, til at vi har vært skeptiske til dette. Så her er det egentlig det folkerettslige, men også på mange måter det praktisk pragmatiske her, som gjør at vi konkluderer med at dette har vært en uklok strategi sett fra amerikanernes ståsted, og for så vidt også fra Israels ståsted. Nå er det jo sånn også at Iran har jo en dommedagsklokke da, i Teheran som teller ned til den dagen Israel er utslettet fra jordens overflate, og hvis man da kombinerer det med en uttalt ambisjon om å ha atomvåpen og gjerne da utslette Israel, så blir vel bildet et annet enn det vi for eksempel her i Norge tar og føler på i vår hverdag. Ja, så jeg tenker at det er et viktig perspektiv vi skal ta med oss, at for Israel så har man ganske klare sikkerhetsutfordringer med ikke minst Iran. Sånn at Israel har grunn til å være på vakt her og ta den trusselen som Iran representerer på største alvor. Det har vi ingen grunn til å mistro. Det er helt naturlig og helt legitimt. Og hvis vi hadde vært i Israels sko, så hadde vi gjort akkurat det samme på den måten. Men det man har gjort nå er ikke en klok strategi. Altså, du kan ikke slutte fra det som at Iran representerer en trussel, til å si at ja, nå skal vi bruke maktmidler på en måte som ikke er i tråd med folkeretten. Og når man hadde andre virkemidler tilgjengelig, det man hadde før denne krigen tiltok, så hadde man god oversikt over det iranske atomprogrammet. Man hadde inspektører på bakken, og man hadde dyp kontakt via tredjeparter med de sentrale beslutningstagerne på Irans side. Og hvis Iran hadde avveket fra sine forpliktelser under ikke-spenningsavtalen, under Obama-avtalen, så hadde man god tid til å bruke militære virkemidler. Så valgte man å gå vekk fra det, og heller sette i gang en sånn militærkampanje som gjør at det nå er en reell risiko for at Iran trekker seg fra alt og sier at det eneste som vi trenger nå, det er en atombombe. Om en gang, det er viktig å holde fast ved, det en gang Iran eventuelt klarer å utvikle en atombombe, så er dette game over på et vis. Da kan man ikke røre Iran. Da blir Iran akkurat som Nord-Korea, ikke sant? At de blir på mange måter et regime som man må bare respektere, fordi at risikoen dersom de skulle benytte atomvåpen mot Israel eller andre er veldig stor. Og hvis Iran skulle få en atombombe, så vil fort veldig mange andre regioner få atombombe, eller i hvert fall ønske å få atomvåpen. Så det er veldig mange grunner til å advare mot denne tilnærmingen, selv om man har stor forståelse for at Israel ønsker å gjøre alt de kan for å beskytte seg selv. Nå er det jo også sånn at vi har et FN-panel i det siste hvor Norge da har vært med på
å nominere Iran til FNs komité for menneskerettigheter og kvinners rettigheter. Hvorfor er Norge med på dette? Ja, det er, jeg er litt sånn spekulativt med det, da, og jeg skjønner at man kan lage en inngang på det der, men uten at jeg har finstudert den prosessen, så er jeg ganske sikker på at det er sånn som veldig mange prosesser, ikke bare i FN, men også i andre internasjonale organisasjoner er, at det er regionale grupper som nominerer kandidater. Det vil si at Norge, vi tilhører for eksempel da den såkalte BA-gruppen, som er vestlige stater og andre stater, ikke sant? Da har du Vest-Europa, USA, Kanada og så videre. Og så vil det da være til et organ, så vil vi i vår gruppe nominere et sett med kandidater, og så vil det være opp til de andre grupperingene fra andre land å stemme blant de kandidatene vi legger fram. Og i den situasjonen her så tror jeg det var sånn at Iran ble lagt frem av den aktuelle gruppa som en av 4 stater, og det var 4 stater som skulle velges, og da var det ikke noen andre å stemme på. Så da gjorde Norge det samme som alle andre FN-stater og stemte på Iran. Og så er jeg fullt ut enig i at det er umusikalsk for et land som Iran å sitte i et organ hvor man skal diskutere kvinners rettigheter. Man tenker på hva som foregår internt i Iran, men å fremstille dette som at Norge har valgt å stemme på Iran, det mener jeg blir litt tendensiøst, da. Men samtidig så blir jo motargumentet at USA valgte å ikke være med på det der, og trakk seg fra å være med å nominere Iran til dette. Ja, de distanserte seg vel i bakkant, hvis jeg ikke tar feil. Tror ikke de brøt konsensus før, men i bakkant så sa de at de distanserte seg fra det vedtaket, og det er greit nok det, men Iran ble valgt inn basert på konsensus, altså et enstemmig FN, hvor det sitter da 193 stater, så at Norge skulle valgt en helt annen strategi enn alle andre stater, ikke bare i Europa, men i verden for øvrig, og hvorav omtrent ingen har noe særlig sans for Iran, det ser jeg på som litt på siden. Så dette er egentlig en ikke-sak. Her har Norge fulgt det samme linja som alle andre i FN. Det er ikke sånn at vi tilhører et lite mindretall som bet på en slags iransk argumentasjon. Snarere tvert imot. Norge har jo vært blant de aller tydeligste i å kritisere iranske regimer. Vi har jo også gjort det direkte overfor iranske myndigheter, rett og slett fordi vi er veldig skeptiske til det de gjør, ikke minst overfor sivilbefolkningen. Jeg husker jeg var i Iran, jeg har vært i Iran et par anledninger for å snakke med styrer, og har vært rundt og møtt med sivilbefolkningen. Og det er som du sier, Henrik, indirekte, at dette er jo i store deler av Teheran for eksempel, så er det jo veldig progressive unge mennesker som holder til, og som man ser lider under et repressivt regime. Så alle som har noen som helst befatning med Iran, skjønner at det er en forferdelig situasjon. Men vi må fortsatt holde fast ved en del regler og prinsipper med tanke på ikke minst fornuftige strategier på hvordan vi skal tilnærme oss Iran. Og derfor så tror vi at en bombekampanje fra lufta med Israel og USA i spissen er ikke hjelpsomt, selv sett fra et iransk demokratisk menneskerettslig perspektiv. Men akkurat dette FN-panelet, kunne ikke Norge tatt dissens fra en slik avgjørelse i FN? Hva ville skjedd da, på en måte, hvis Norge sa at vi vil ikke være med på dette her? Ja, altså Iran ville jo fortsatt blitt valgt inn. Ja. Så det er, ikke sant, FN fungerer sånn at i visse sammenhenger, når det er snakk om at gruppene nominerer seg selv, så er det opp til gruppene å finne løsninger på dette her. Og iblant så vil man ta en kamp innad i den aktuelle gruppa og si at det er ikke aktuelt for oss å for eksempel nominere Iran. Her valgte ikke den aktuelle gruppa å gjøre det. Det var 4 seter som var åpne, og så var Iran blant de 4 som ble nominert. Og da er det vanligvis sånn at, ikke bare vanligvis, da er det alltid sånn at alle andre stater forholder seg til det, og så går Iran da inn. Så ser jeg absolutt utfordringene med at Iran sitter i et sånt organ. Ingen tvil om det, men jeg tenker at Norge her på egen hånd skulle distansert seg fra Iran. Det ville vi ikke oppnådd noe med. Og det er ikke Men hva ville tradisjon skjedd da? for det. Ville det blitt noen konsekvenser for Norge hvis vi hadde gjort det? Nei, jeg tror ikke det hadde fått noen konsekvenser hverken for Norge eller for Iran. Iran ville fortsatt blitt valgt inn, så det hadde vært en helt symbolsk handling, og det ville ikke hatt... Men er ikke symbolske handlinger iblant viktig også, å vise hvor vi står? Jo, men jeg tror ikke, altså vi trenger ikke å gjøre den type symbolske handling for å vise hvor vi står. Vi viser hvor vi står gjennom veldig klare innlegg i FN, gjennom våre samtaler direkte med iranske myndigheter, gjennom våre uttalelser i diverse medier.
Det ingen som i tvil om hva Norge mener om det iranske regimet. Vi har vært blant de aller tydeligste, og vi blant de aller tydeligste, og kommer til å fortsette å være det. Så dette mer en praksis i FN som jeg tror viktig for å holde FN i gang. Og dette ikke bare noe som gjelder FN, dette gjelder også i veldig mange andre organer, at man opererer på den måten. Men jeg ser dilemmaet, jeg ser også at det umusikalsk at de eventuelt sitter der, men det ingen som i tvil om hva Norge mener om Iran. Men jeg tror den tilnærmingen som andre stater har valgt, ikke minst da Israel og USA, med å gå så hardt ut mot Iran med militære aksjoner nå, det noe det har ført til, så det at det iranske regimet befester seg. Så det en tragedie det som skjer i Iran nå, men fokuset bør være på det strategiske feiltrinnet som Israel og USA har gjort, som har ført til at regimet til all sannsynlighet konsoliderer sin makt, framfor en perifer avstemning i FN, som ikke har noe å si med tanke på det iranske regimets fremtid. Men jeg tenker at en sånn argumentasjon med at alle andre land gjør det, så da gjør vi det også, det pleier jo ikke være et argument for andre saker. La oss si bare tenk et eksempel at hvis en gjeng mennesker står og ser på at en kvinne blir banket opp på gaten foran deg, og så ser man at ja, men ingen andre gidder å gjøre noe eller bryte inn, så da gjør ikke vi det heller. Så det vel greit å bare stå og se på det, og så lar vi ting gå sin gang. Men det pleier ikke å være et argument det, å bare vise til at alle andre synes det greit. Nei, jeg enig i moralfilosofien, så jeg enig i det at man kan ikke bare følge gruppa hvis man uten å tenke selv, så det jeg helt enig i, men her situasjonen den at uansett hva Norge hadde gjort, så hadde ikke det fått noe innvirkning, og det gode grunner for at systemet som det nettopp fordi at hvis man begynner å politisere valg som gruppene selv har tatt enstemmig, så vil du få et system som vanskelig å drifte. Derfor det gode grunner til at FN opererer på den måten. Så vi mener at som sådan så det en grei måte, og så vil du iblant få uheldige virkninger ved at du får repressive land som velges inn i viktige verden. Det jeg helt enig i, og hvis det skulle komme opp la oss si en dommerkandidat fra Iran, eller Iran stiller til valg på et område hvor Norge skal stemme, så vil vi helt opplagt gjøre dette på en måte som ikke hadde vært det vi gjorde nå, men her var situasjonen som sagt en helt annen, hvor det var 4 seter, det var 4 nominasjoner, og det gode grunner tror jeg til at alle land, ikke bare Norge, men alle andre land også, valgte å følge det som vanlig praksis i FN. Og det viktig, hvis du tar det eksempelet som en person som får juling, og man kan gripe inn, og så ser man at ingen andre griper inn, så skal ikke jeg gripe inn. Da det jo opplagt sånn at ens egne handlinger får en materiell effekt. Her har ikke, altså uansett hva Norge hadde gjort her, så hadde det ikke hatt noen effekt. Og alle andre land, også land som har vært i konflikt med Iran over lang tid, valgte som sagt da å gjøre akkurat det samme som Norge gjorde. Så jeg mener at dette en veldig overdreven sak. Det sentrale nå at det iranske regimet har fått en mye yngre, mye mer repressiv øverste leder, hvis man kan tenke seg det. Og revolusjonsgarden har fått mer makt, og alt det har skjedd fordi Israel og USA gikk til angrep på Iran midt i en forhandlingsprosess, når man hadde muligheter til å klare å løse et veldig viktig spørsmål, ikke bare for verdenssamfunnet, men ikke minst for regionen. Og så i stedet for å følge det sporet ut, så gikk man til angrep, og nå sitter man i en situasjon hvor Iran har flere kort på hånda enn de hadde før de militære angrepene startet. Men du kan si det argumentet her kunne man også brukt med alle andre situasjoner der hvor allierte styrker har gått til angrep. La oss si spole tilbake til 2014, hvor man bestemte seg for et samlet Vesten gikk til angrep mot IS for å utslette IS fra jordas overflate. Og da kunne man også sagt at ja, men nå ser vi at de blir bare sterkere, ideologien blir sterkere, det nytter ikke å drive og bruke militær makt mot denne typen organisasjoner, for da ser vi bare at da får de en sterkere leder, eller de får en mer befestet ideologi, og du bidrar til radikalisering. Altså de argumentene der vil jo alltid gjøre seg gjeldende når man kjemper mot noe. Det jeg egentlig ganske grunnleggende uenig, fordi ISIL og tilsvarende organisasjoner har ofte mye svakere tilhørighet i det lokale enn det iranske regimet, som et mye mer befestet regime, som har en tross alt ganske betydelig støtte i lokalbefolkningen. Når det gjaldt ISIL, så var jo sånn at når Vesten gikk inn der, så gjorde man jo det sammen med de landene som styrte i
i regionen. Det var jo sånn at ISIL var i direkte opposisjon til myndighetene i veldig mange andre land, og da kunne man alliere seg med myndighetene og nedkjempe ISIL, som gjorde at de aksjonene var både i tråd med folkeretten, og det var gode grunner til at man kunne lykkes. Og det gjorde man jo. Man klarte å vinne fram basert på ulike, det var flere militæraksjoner som sagt da var i tråd med folkeretten. De var koblet opp med lokale myndigheters prioriteringer, og man jobbet sammen med sivilbefolkningen på en måte som gjorde at man nådde fram. Det motsatte jo tilfellet her. Her må man jo da kjempe mot et regime som har vist seg å være mye sterkere enn veldig mange antok. Selv om veldig mange også mente at det å legge seg ut med det iranske regimet, det god grunn for å avstå fra. Det jo amerikanske presidenter har jo blitt rådgitt av Israel til å nettopp gå til den type angrep som man har gjort nå flere ganger uten å ha gjort akkurat det. Og det gjør at man ikke klarer å vinne fram her. Så jeg tror at analogien mellom ISIL og Iran, den ikke riktig. Den holdt på flere punkter. Men når det sagt, så det ikke noe tvil om at det vil alltid være sånn hvis du også nedkjemper eller tar for deg Al-Qaida eller ISIL eller andre, så vil du kunne få en radikalisering på den andre siden hvis du ikke smart med tanke på hva du gjør, ikke sant? Og det var jo noe av de amerikanske lærdommene etter at man var inne i Irak, at man måtte jobbe ikke bare med antiterror i snever forstand, men man måtte gjøre det samtidig som man drev institusjonsbygging, som man hjalp lokalbefolkningen og finne alternativer til rekruttering og penger og så videre som ISIL eller andre aktører kunne gi. Så dette har vært blant lærdommene som Vesten og andre har trukket med tanke på den type militære operasjoner. Igjen, i Iran så har det ikke vært, og det ikke mulig for Vesten å gjøre noe sånt, rett og slett fordi at man for langt unna, man ikke på bakken. Så man egentlig ikke villig til å gjøre det som nødvendig. Hvis man skulle fulgt den logikken med ISIL, så måtte man jo da gått inn med bakketropper, da måtte man gått inn med en stor og robust militær koalisjon stater, aller helst med et sikkerhetsrådsmandat i bunn. Da kanskje kunne man oppnå et eller annet, men da vil man jo mistet sannsynligvis tusen av mennesker selv, og det ikke man appetitt for. Så i stedet for så får man en slags mellomløsning, og den mellomløsningen den fører bare til at det iranske regimet dessverre ser ut til å styrke seg. Men hva ville vært, la oss si, Norges vurdering av hva man burde gjort, hva USA burde gjort, hva Israel burde gjort? Du kan jo også legge til grunn at det jo mange som sier, mange eksperter som sier, mange som har lang fartstid med dette her, som sier at du kan ikke stole på Iran. Hvis Iran signerer en avtale, du kan ikke nødvendigvis stole på den, eller at hvis de sier at de ikke prøver å anrike uran til et atomvåpen, så kan du ikke nødvendigvis stole på det. Hvordan skal man kunne legge til grunn at avtaler vil holde, og at stole på et regime som har den typen holdninger overfor både Israel og USA, som de kaller både lille Satan og store Satan? Hvordan skal man kunne forholde seg til avtaler med en sånn part? Jeg tror ikke man skal stole på det iranske regimet i det hele tatt, for som sagt, det et repressivt og brutalt menneskerettsfiendtlig regime. Så det man må gjøre å ha gode verifikasjonsmekanismer på bakken, hvor du har inspektører som inne, som har fri tilgang, som kan oppsøke fasiliteter og ulike typer infrastruktur, som gjør at man har oversikt. Og det jo ikke noe tvil om at både iransk og amerikansk og andre staters etterretning voldsomt sofistikert. Det jo en av grunnene til at man i disse militære aksjonene kan ta ut mål som Iran gjør alt de kan for å skjule, men som man likevel klarer å oppdage og i stor grad ta ut. Og det gjør at det ikke så vanskelig å skaffe seg oversikt over hva Iran gjør, og hvordan de eventuelt gjør ting, og om de forholder seg til avtaler eller ikke. Så jeg på ingen måte tilhenger at man skal sitte med hendene foldet og satse på at eventuelle instrumenter og avtaler som man inngår med Iran bare automatisk overholdes. Nei, man må ha inspektører på bakken, og det jo blant de tingene som man var i ferd med å forhandle fram, hvor Iran hadde gått ganske langt i å åpne for inspektører på bakken, også muligens amerikanske inspektører som kunne til og med oppholde seg permanent i Iran, var blant de tingene man diskuterte. Så igjen her hadde man ulike løsninger man så på, og som var til vurdering, og som vi nå bare må håpe at Iran igjen kan gå med på, selv om de nå sannsynligvis føler at de har fått et visst overtak, og fordi at veldig mange av disse aktørene på Irans side som var mer åpne for å finne løsninger med Vesten tatt ut.
Så de som er igjen, de er jo enda mer militante, enda mer ideologiske, og det er ikke sikkert at de ønsker å gå over på den type løsninger. Og hvis man ikke får Iran med på løsninger som innebærer verifikasjonssystemer, inspektører osv., så videre, så har man et skikkelig dilemma. For da må man enten så må man bestemme seg for at man skal gå helt inn og ta ut alt sammen og stå i det, eller så må man bare håpe at Iran forholder seg til en slags avtale. Så det blir veldig viktig nå å se hva partene kommer fram til når de forhåpentligvis møtes i Pakistan i dag, og sikkert i dagene fremover, med tanke på en avtale som må opplagt å omhandle iranske forpliktelser til å skippe ut eller blande ned en del av dette høyanrikede uraniumet. Og så må man også ha på plass inspeksjonsordninger, og også gjøre det klart å ha skranker for hvor mye uran, om noe, Iran kan anrike. Siden 2023 så har Norge fordømt Israel rundt 20 ganger, og Norge har kun fordømt Iran rundt 2-3 ganger. Hvorfor er det sånn at vi er mye raskere til å fordømme Israel hele tiden enn for eksempel slike repressive regimer som Iran? Nei, de tallene der høres ikke riktig ut, for jeg tror jeg selv bare i løpet av de siste par månedene har fordømt Iran en rekke ganger. Så at vi skulle ha noe høyere terskel for å fordømme Iran enn Israel, det tror jeg ikke er riktig. Men det er helt klart det at vi har vært veldig tydelige overfor Israel nå, når vi har sett militære kampanjer som vi mener helt opplagt er i strid med folkeretten, hvor du har 70 000–80 000 døde, flesteparten av dem sivile på Gaza, og en okkupasjon på Vestbredden som bare eskalerer. Det er klart, da uttrykker vi oss tydelig rundt det, men det er ingenting hos oss som tilsier at vi skulle ha noe høyere terskel for å fordømme Iran, snarere tvert imot. Man kan si mye om regjeringen i Israel, men i forhold til det iranske regimet så er det jo stor forskjell. Det iranske regimet som vi har vært inne på flere ganger, begge to, et veldig repressivt regime. Men det har også vært veldig tydelige folkerettsbrudd som har fått enorme konsekvenser begått av Israel, og da har vi vært klare på det. Du kan si en parallell er jo i FN-systemet, der er det jo helt klart at Israel har blitt fordømt som enkeltland alene langt flere ganger enn alle andre land i verden til sammen. Kan du forklare det? Jeg klarer ikke å forklare det. Ja, vet du, det skal jeg være enig i, at det er ofte sånn at Israel får mye kritikk i FN, og noen ganger så kan den kritikken bli ensidig. Det er jeg helt enig i. Ofte så vil det være sånn at land spiller seg ut, sånn at hvis du har, la oss si Russland var oppe i FN, så vil du ha noen i FN som beskytter Russland. Hvis et annet land, la oss si Iran er oppe, så vil det være enkelte land som beskytter Iran, og dermed så klarer ikke FN å være like sterke i sin kritikk. Mens for Israels del så vil det ofte være sånn at land som genuint er opptatt av folkerett, er opptatt av menneskerettigheter, er blant de statene som ønsker å kritisere, og så har du ikke stater som beskytter, og så kan du få en skjevhet. Og jeg er helt enig i at hvis du går til situasjonen før 7. oktober og før konflikten, så kunne det ofte være debatter om Israel som kunne være veldig ensidige, og jeg mener at der vil Israel ofte få helt rettmessig kritikk. Så utfordringen var for så vidt ikke det. Utfordringen er at du fikk ikke tilsvarende debatter om andre land, rett og slett fordi at de har venner som beskytter en selv mot den type kritikk. Og det er problematisk, og det er noe som vi har vært veldig opptatt av å imøtegå ved å være konsekvente. Så vi har kritisert Israel når vi mener at Israel begår brudd på folkeretten, men vi har også vært tydelige overfor Iran, overfor Venezuela, overfor Cuba, og for andre når vi mener at det begås brudd på folkeretten. Så å være konsekvent der, det er jeg helt enig i at det er viktig, og det tenker jeg både du og andre har all grunn til å forvente av norske myndigheter, at vi skal ikke drive og forskjellsbehandle land. Hvis vi er tydelige på folkeretten overfor de israelske staten, så skal vi være akkurat like tydelige, men ikke noe mer tydelige heller, og for andre stater. Så vi må anvende disse prinsippene og reglene på en lik måte. Vi går mot slutten av episoden, men et siste tema til slutt, før vi runder av. En ting som jeg har lurt på helt siden 7. oktober, egentlig, som jeg vet mange lurer på, er jo nettopp dette her med at vår norske konge ikke fikk kondolere med Israel etter 7. oktober. Han fikk jo for eksempel sende kondolanser til
Christchurch i New Zealand i 2019, Manchester 2017, etter angrepet på julemarkedet i Magdeburg, Tyskland. I 2024 sendte kongen et kondolansebudskap til Tysklands president. Du har Stockholm, Brussel, Istanbul, Nice, Paris, London fikk han lov, men 2 dager etter angrepet 7. oktober så kontaktet kongehuset UD for å spørre om kongen burde sende en personlig kondolanse på vegne av Norge, og UD frarådet dette her. Hvordan kan det ha seg at UD frarådet kongen å sende kondolanse med Israel? Ja, jeg tror bakgrunnen her er at det da har vært en slags arbeidsfordeling hvor man har sagt at kongen typisk sender kondolanser hvis det er snakk om naturkatastrofer, og hvis det er snakk om mer politiske handlinger, så har det vært statsministeren eller utenriksministeren eller andre som har stått for det, så har det nok det vært et skille som ikke har blitt fullt ut praktisert. Og jeg skjønner godt at enkelte er opprørte over det, og vi har hatt naturligvis runder i bakkant av den hendelsen, og ville helt opplagt ha håndtert det annerledes enn i dag. Så det kan jeg godt forstå at det oppleves som en merkelig håndtering. Og jeg kan også si så mye som at det neppe var noe vi hadde gjentatt, hadde situasjonen oppstått i dag, ut forbi. Når det er sagt, så har vi vært veldig tydelige på ikke bare fordømme det terrorangrepet fra Hamas, som var enormt bestialsk, og fordømt som sagt av Hamas på det aller sterkeste, og uttrykt vår medfølelse, empati og sorg egentlig overfor det som Israel ble rammet av. Så jeg tror israelske myndigheter og den israelske befolkningen vet godt hvor Norge står i den situasjonen. Jeg skjønner godt, Henrik, det poenget som du tar opp der, at det ser ut som en slags forskjellsbehandling, og det kan vi ikke være bekjent av. Derfor har vi gått gjennom alle våre rutiner for å sørge for at noe sånt ikke skal skje igjen. Tusen takk, Andreas Klavit, for at du var med på sendingen i dag. Tusen takk for praten, veldig hyggelig. Hei kjære lytter, og tusen takk for at du hører på Henrik Beckheim podcast. Denne podden er folkefinansiert, og om du har lyst til å støtte arbeidet med denne podden videre, så kan du vippse et valgfritt beløp til vipsnummer 82 32 78. Jeg setter stor pris på enhver støtte du har lyst til å gi. Tusen takk.